hadde tenkt egentlig på, det var det om det kunne være. Om du kunne gjøre om til en sånn en bærebjelke, eller en støttebjelke. Sånn. At man kunne, ja, for jeg tenkte det. Ja. Men sånn her kunne jeg stått og bært. Bært en takstruktur eller noe. Så han tål mye når han først. Når han kommer først, kommer seg i spenn. Så. Har man jo funnet sånn der. Her er han også veldig artig, for vi har funnet skogen. Og det kan være. Ja, det har vært faktisk hvert noen ganger når jeg har kommet inn i garasjen og egentlig har glemt meg helt av, blir det stående og se på nærene hvis jeg har fått gjort det jeg skal. Egentlig gjør. Her også er det sånn. Den har jeg sprayet med sånn gulljakk. Jeg synes det blir veldig fin. Jeg får ikke lov å ha den inne i huset der, for at de tror at det er dyr inne her.